Hei, jeg heter Erland. Jeg er prest på Ikones i Sykkylven kommune på Sunnmøre. Når det er fine sommerdager, så liker vi gjerne å utnytte tiden til å male hus. Og det må gjøres fra tid til annen. I år så driver jeg og maler. Og så kom jeg på en plass på veggen der det var skrevet med en kulepenn, så det ut som. Der sto det med barnslig skrift: «Pappa er en dust». Jeg så på skrifttypen hvem av ungene mine det kunne være. Så jeg tenkte at dette skal ikke bare male over. Jeg skal sjekke opp hva det var for noe. Så jeg finner jentungen og spør om hun vil komme og se. Her har du skrevet: «Pappa er en dust». «Syns du jeg er en dust?» Så svarer hun: «Nei, ikke for øyeblikket». Så spør jeg om hun husker du at du skrev dette her. Det var hun litt usikker på. Når jeg oppdaget den teksten, så tenkte jeg at dette kan jeg ikke bare male over. Og jeg tror at det er lurt å gjøre. At om vi er usikre på de rundt oss, om vi har gjort de noe gale eller latt være å gjøre noe bra som vi burde, vi kjenner at vi har såret noen, så bør vi alltid sjekke det ut. Eventuelt be om tilgivelse. Nå er det sånn med oss mennesker at det er ikke sikkert at vi får den tilgivelsen vi søker. Men hvis vi møter hverandre med et åpent og angrende hjerte, så vil de aller fleste gi deg sin tilgivelse. Det vi derimot vet, det er at Gud alltid tilgir en angrende synder. Og han kan vi gå til med alt. Og det kan vi også gjøre før vi legger oss om kveld. Vi kan be hverandre om tilgivelse hvis vi trenger det. Og vi kan be Gud om tilgivelse. Han gir deg den. Og med den så gir han deg sin fred. Den dag du ga oss satt i lende og ikke falle på ditt bud, du lot oss dagens kreftene kjenne, gi oss nattens fred. Herren velsigne deg og vare deg. Herren la sitt åndelige lys over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.